Neste taler da Kristina Hansen fra Finnmark og landstyret. Vær så god. Tusen takk. Kjære landsmøte. De store oppgavene løser vi best sammen. Vårt programforslag har store ambisjoner for videre utvikling av velferdsstaten. Kommunene er ryggraden i oppgaveløsningen. Pandemiåret det aller siste bevis på hvor klokt det med sterke kommuner. De har vært bunnplanken i beredskapsarbeid og i pandemihåndteringen. Derfor må vi ha god finansiering av kommunene og gi høy tillit til lokaldemokratiet. Det på tide å erstatte statsforvalterens kontroll og muligheter for inngripen overfor kommunene med dialog og samarbeidsorienterte løsninger. Oppgaver fra regional stat må overføres til folkevalgte regionale og lokale organ. I Finnmark stuper folketallet. Folketall det viktigste kriterium for finansiering av kommuner, og utviklingen utfordrer mange finnmarkskommuners muligheter for å gi likeverdige velferdstjenester. Jeg glad for at Jonas har flagget løsninger for å stagge og aller helst snu den negative befolkningsutviklingen. Sentraliseringen må snus. Vi trenger sosialdemokratiet i nord. Vi har fått nok av nedgang og likegyldige skuldersrekk fra høyresiden. Høyre-regjeringen har ikke bygd tillit. Når folk i Finnmark sa nei og kjempet en heroisk kamp mot sammenslåing med Troms, var svaret tvang. Som fylkesrådsleder Bjørn Inge Mo nylig sa i en tale til fylkestinget, vi ønsker å gjøre opp uretten som påført folk i nord. Tillitsbåndet mellom folk og stat svekket. Staten har påført oss dype sår. Det eneste riktige er å dele opp Troms og Finnmark og fortsette samarbeidet som gode venner. Vi må få en ny regjering som ser hele landet, som vil utvikle nord og som vil gjenreise tilliten mellom folk og stat og sette i gang en forsvarlig oppdeling av Troms og Finnmark. Tusen takk.